Thomas Måler, altså, er det mange sletter at det der ryker jo. Ja, da det dagbok da. Det Numedalsrally 2020. I regnvær. Paraplyen oppe første gang i år. Men, det skal bli bra det. Det for glatt her da. Det var dagboken for i dag. Numedalsrally 2020. Mwah!
Thank you.
Thank you.
Oh.